Jeg kommer ihåg som et men nu kører til arbeids. Det vorst. Du kan snakka med folk av øren tryggvun. Du hører en buddhist, du hører en muslim, du hører okkur anna. Og de sier seg hava en god som de tryggva av. Men du kan spyrja, altså, når gjør det du en god nekka fyrir det? Når hørte du han tala til du? När bast du nekka og fekst direkta bønarsvær? När upplevde du han? Omgang tog. Men jeg bedlans her i morgen, jeg knela i høtten i revne hakst og bæ og fyrir tjøkken hatt og en ekkla gaur muslimer, bla bla bla. Men okkara god, han livande, han høyrer okkara bøner, og tog alltid til òsne, man høyrer ofta en folk, du vorst, det vil jeg sussa alt som vorst, nekka om det at jeg har det god tala til mun, og så handla jeg, og det at det hendte jo, og hatt det bare flak, hatt det bare sort kvakksalvar ut, eller flakrar ut, så vil jeg dempa det her. Det kan du ikke dempa. Du kan sjåvande kalla det falskt som ei vita falskt, og ikke tåla det falska. Men du kan ikke sussa det nyer som om at god ikke høyrer, og som om god ikke bor utøvn, tar man tryggvande, og som om han ikke virkar okkara vegna. Det gjer han vust. Han virkar okkara vegna. Jeg har så mengan oppleva bønarsvær, og mengan oppleva til god å tala bøynløys til mun. Og ta så har vi akta til som han sier, så det eise at det var hans løsla. Det var just det som god sier meg. Til dømes, når var det i 96, eller 96, av jævlun, jeg var kommet hjem fra Íslandi, og jeg løyde av pengene, jeg har betalt flåbillettene, og jeg har kjøpt alle jævlagavner, og 80 angar pengar. Men det vil ikke fortelle noe, men det fortalte så Jesus, og så høyde jeg til at han og han med over en fytler kvalt. Og jeg ville så gjerne færre, men at jeg ikke gjør noen. Og jeg ber Jesus om en 100 seil. Og så klokkan blivende til, jeg skal sted. Og jeg atler meg at køyre, jeg skal holde denne glivrar fra Ronavik, og det kæva jeg. Men oi tog jeg lette meg i jakkan, så sier en rødt, geng. Ja, men det er ikke 20 minutter av geng, og jeg hukte ut, og det kæva ytla. Eller nok så negt, det var fitt av kæva av innom. Men jeg akta i det, jeg lette meg sinde bedre, og først så gengkante, og kom en synder inn etter, så fyker akkurat opp på kævan, og til en 100 seil. En 100 seil, jeg løyt sin til vater, men jeg kordi han lomman, og ta jeg var kommet inn, ta veran, så nå kom det torrur. Og det var tryggvande folk for Avidja, og jeg kunne fortelle dem at her, 800 penger, bæ Jesus, om 100 seil, han sier jeg skulle genka, og han feik opp på kævan, og her hevet han, just vel. Slik ting kan du oppleva, vi okkara gode. Og da jeg sier okkara gode, så det at han øynaste, sanne, livande god som høyrer, sværar, og frelser, løyser, og grøyer, og hjelper. Det okkara god. Okkara god, fægeren, soneren og halvtjanten. Halvtjanten bor i okkon, soneren sitter ved høyre hånd fægersens og himne, og fægeren sitter så av sunne trauno. Halleluja. Vi ber til fægeren og i navnet Jesu Kristus, og hele anden så her at virke okkara middelen og fremja til som gonger ut fra traunene i himne. Halleluja. Så vær til oppmuntravur, vær styrstur, og gakk fram og treste, og be, bliv ikke religiøsur, Nu såg jag som en amish i morgon, jag räkar till sin nio, jag vet inte om jag ska låta det färre upp ett rattor, men samma ger, amish, funnastlä, det flesta så att lä, men jag har funnit ut att de flesta av dem bara religiöser, slätt ju frälster.
Alltså du vet religiöst kyrkjefolk gänge här och att här men fer ankor spyr du du frälst du alltså varst du att du dörst att du tar för till himmel ta är det samma Sverige som kyrkjefolk ger där i fargen te hoppa det ta lite inte det är steindet det är inte frägare än steindet muslimer du måste vara enderfötter och tar du enderfötter tar du vaska över Jesus Kristus då är bara blåa dina synder är 2 år bort du rein guldreiner och fyllt vi halka andanon och så gänger du fram och i honom och fylger hans loslo älskar god och älskar till medmänniskor så fast som du kanst och så vidare och aktar god älskar han gör det amen